Det trekker seg til. Og med tilskuerne her også. På vei ned mot svingen som danner enden av banen innerst i den L-formede banen i Arendal, som var ny i fjor, som det var knyttet enormt spenning til. Tidligere de første 8 årene så foregikk jo Norwegian Grand Prix rundt Tromøy. Men i fjor så ble det lagt om, og det var et krav fra de internasjonale forbundet at vi skulle ha kortere og mer publikumsvennlige baner.